Jeg hadde jo feil. Alle har jo sine feil. Ingen blir jo født perfekte. Are var egentlig ikke overrasket da han mistet jobben. Jeg jobbet ikke raskt nok etter deres bok. Jeg hadde et par lekkasjer litt der og der. Det er vinteren 2017, nedgangstiden i Stavanger, og Are har strøket to ganger på fagprøven for å bli rørlegger. Men jeg lærte jo av det, og jeg vil si den siste 5 månedene ved jobben, så hadde jeg kommet meg veldig bra. Jeg jobbet i ganske fin rytme, jeg hadde kontroll på det. Jeg så for meg en fremtid som rørlegger da. Men nå ble det jo at jeg mistet jobben, og det var veldig surt. Det gjør jo noe med deg. Du har noen fremtidsplaner, og så forsvinner du bare rett under veien på deg. Det han ikke vet nå, er at det skal gå lang tid før han er i jobb igjen. Og at han til slutt skal synke helt til bunns. Jeg detter litt ut av samfunnet. At jeg føler meg mindre verdt. Og det er vondt på psyken, altså. Vi klager ofte på at vi må på jobb. Vi gleder oss til helgen, vi drømmer om alt det vi kunne gjort dersom vi ikke trengte å arbeide. Men hva skjer når jobben forsvinner? Du hører på Røsla. Jeg heter Ida Gullvik, og denne episoden handler om hva jobben betyr for oss, og hvor tungt det kan være å komme seg tilbake til arbeidslivet. Navnet på Are Mogstad Rygge. Jeg er da 26 år. Bor nå i Kvernevik da, så er det en ganske så rolig by, eller tett sted utenfor Stavanger da. Første gang vi traff Are var høsten 2017. Da hadde han vært arbeidsledig i cirka et halvt år og hoppet på at han skulle få seg jobb i løpet av et par måneder. Sånn gikk det ikke. Så det var da første ett år der jeg, første år der jeg søkte og jobbet og var på intervjuer og når du da trodde at du hadde fått tag i den arbeidsplassen da, så hørte du ikke mer fra dem. Og følte det var ganske sånn du gir folk opp og bare kaster dem vekk. Det er ikke rett. Hvor mange intervjuer var du på? Jeg var vel på totalt 5 eller 6 intervjuer, og så ga jeg rett og slett en ja, unnskyld, Rosborg er bare i faren, egentlig. Var det noe spesielt som gjorde at du tenkte deg? Ja, det var jo det at du hadde hatt et bra intervju, de sa at ja, vi tar kontakt, og så ga jeg ikke kontakt. Og da begynte jeg å tenke, hva er dette her for noen mennesker? At de kan gjøre noe sånt. Og jeg ble bare mer og mer irritert. Sur. Jeg ble sint. I stedet for å søke på jobber, så blir Are gående mye hjemme. Vi hadde jo hund, så det ble jo å gå tur med den. Hadde det ikke vært for Biko i de dyne der, så tror jeg hadde sprunget på veggen for lengst, egentlig. Ellers så forsvant han litt inn i seg selv. Jeg gjemte meg vekk i spilling, gjemte meg vekk i tv-serier, gjemte meg vekk i mat. Jeg fant trøst i ting i stedet for trøst i mennesker. Men hadde jeg ikke fortsatt, så tror jeg hadde blitt en tidlig død, men det hadde jo vært på grunn av syken, men jeg tror jeg hadde spist noe gjeld, rett og slett. Det ble også vanskelig for andre å nå inn til han. Det er nesten som om du er i en boks. En firkantet boks med noen tygge vegger, så du prøver liksom å slå gjennom dem med å snakke litt med dem, men du føler at det går litt feil. At det blir slått tilbake mot deg. Kanskje det har litt med trasenhet, noe du har opplevd fra når du var liten. Etter at det er ting som har skjedd i fremme da små.
Så egentlig bygger seg den personen med i dag. Ja, du vant med å være alene? Du gjemmer deg på rommet, eller du gjemmer deg på et arbeidsværelse der du maler, eller du tegner, eller du spiller. Det er en safe haven. Altså det å få lov til å være den du er. Og når da folk prøver å måtte ta det vekk fra deg, at de pushe på deg med å eventuelt komme ned og snakke, det kan være da de småte på en måte strekker den hånden gjennom den veggen, men du står og da og dytter på den andre siden, så det skjer ikke noe. Han håper selvfølgelig at ting skal ordne seg. På grunn av nå så føler jeg ikke at fremtiden er noe sånn særlig lys, men jeg gir ikke opp. Jeg tenker, uansett om du er i en tunnel som kan være så lenge, så det er alltid et lys i andre enden. Men tunnelen skal vise seg å bli ganske lang. Det er ikke uvanlig å isolere seg og bli sinnet og trist og kanskje bitter når du mister jobben. Forskning viser at folk som er arbeidsledige over lang tid har økt risiko for å få psykiske plager. Og det er tross alt ikke bare inntekt du mister. Du mister også friheten til å reise, til å kjøpe det du har lyst til. Du mister også en tilknytning til arbeidsstedet ditt. Kanskje er det venner som du ikke lenger ser hver dag. Og så er det også et eller annet med det her med at jobben er en så sammensveiset del av den vi er, at det nesten ikke er mulig å skille de to fra hverandre. Og det første folk spør deg om når de møter deg, er ofte, ja, hva driver du med? Hva slags jobb har du? Eller hvis du møter venner ute på byen, så spør de, du, hvordan går det med jobben for tida? Det å være med venner, og de satt og snakket om bragder, og hvor kjekt de hadde hatt på jobb, og hvor mye de hadde tjent den dagen, og hvor mye de hadde tjent på det oppdraget, og snakket om de kule, eller, jeg trenger ikke å si kule da, men de samtalen de hadde med de andre som de jobbet med, den kjente jeg veldig trygt på. Det var, jeg vil gjerne ha det samme. Jeg hadde jo hatt det, men det å måtte sitte ut forbi, jeg var med vennigjengen, men jeg følte meg ut forbi vennigjengen, siden jeg kunne ikke snakke om det samme. Jeg hadde ikke noe bidra med i samtalen, så måtte egentlig bare sitte der med sammenbitte tenner og bare håpte at de skulle hoppe over på noen andre samtaler. Det skjedde jo da, men det var vel en av de samtalene som jeg gikk mest av. Og i tillegg til penger og identitet, så trenger vi også den tilfredsstillelsen som jobben i alle fall kan gi oss. Det er befriende å faktisk kjenne at du kan reise hjem etter jobben og faktisk sette deg ned med en øl eller en colaboks eller Ferris, gulrot, og faktisk kjenne på det at du har faktisk gjort en god jobb. Du gir deg selv en liten klapp på skuldra for at du har gjort ditt, og du har prestert, og du har gjort dagen til noen andre veldig bra. Og det betyr jo også da at når vi mister jobben, så mister vi noe utrolig viktig. Det første at jeg egentlig var å få jobb, så jeg kan komme meg ut ifra dette her skjærsilden, så du kan kalle det akkurat nå. Det er desember 2018, nesten et år siden sist vi snakket med Are. Vi sitter på en benk nede ved vannet. Sola skinner, du kan høre litt sånn måkeglam i bakgrunnen. Ara har tatt med en termokopp med kaffe til meg, noe som er litt sånn uvant service for en journalist. Og for Ara så har også ting begynt å snu. Så ting begynner å skje sakte, men det er i hvert fall på rette veien. Ara var langt nede etter at han mistet jobben sin. Men så skjedde det et eller annet. Ja, det gjorde jo det. Men det var jo etter jeg hadde tatt en liten sjelereise på meg selv, og at jeg faktisk
fant ut at nei, dette her kan jeg ikke gjøre. Jeg kan ikke bare sitte hjemme og sture og forvente at ting skal skje lenger. Jeg må bare bite tennene sammen og prøve igjen. Og bare komme meg ut av den boblen igjen. Komme meg ut på markedet. Når det til slutt løsner, så er det egentlig på grunn av en glipp. Ara har søkt på en jobb på en restaurant slash sånn ølserveringssted som heter Brix. Men denne plassen har ikke åpnet enda. Det hadde jeg ikke helt fått med meg på datoen da. Men så hadde da husmor der. Hun hadde da tatt den CV'en og den søknaden og gitt over til en samarbeidsgruppe eller plass da som heter Mellombels. Og sa at jeg måtte bare komme på intervju der, og da hadde jeg da dobbelt intervju for både Brix og Mellombels. Og det er det. Are får jobb begge plassene. Det var herligt. Det var nesten som jeg sa første gangen jeg ble intervjuet, at hver tunnel har forskjellige lengter, men det er alltid lys igjen. Der kom lyset. Altså, da visste jeg at det her er deiligt. Kjenner jeg på følelsen at du er på vei inn igjen, og du føler at du faktisk gjør noe. Det å føle at du bidrar mer enn verdien enn av gulv, vil jeg egentlig si, for min del. Are har et klart råd til folk som er i samme situasjon som han har vært i. Vær mer sosial. Altså, selv om du ikke føler for å være det. Ikke vær redd for å snakke. Altså, det trenger ikke være med folk du kjenner. Det er kanskje de vanskeligste. At du skriver på et forum på nettet, der det er kanskje likestilte folk som lurer på det samme. Det kan hjelpe deg bare så lenge du er villig til å ta det steget. Jeg spurte han hvordan han ville se tilbake på 2018, året da ting faktisk løsnet. Nei, jeg vil si det vil være det store karusellåret egentlig, opp og ned. Veldig mye opp og ned, psykisk, fysisk, mentalt. Jeg håper 2019 blir et år jeg virkelig måtte få tilbake. Da mener jeg ikke å ha vært måtte, litt skjermet fra samfunnet, vært i NAV, at nå er det nok. Nå er det på tide at jeg faktisk får litt karma tilbake. At 2019 blir mitt år. Ikke for å være egoistisk eller noe sånt, men det skal være mitt år. Ingen andre sitt. Du har hørt på Røsla, en podcast fra Frifagbevegelse. Jeg heter Ida Gullvik. Rikke Jeppsson var den som først intervjuet Are i 2017, og har brukt deler av hennes veldig fine intervju i denne reportasjen. Du kan finne hennes miniserie om arbeidsledighet blant unge på Frifagbevegelse si Soundcloud-side. Musikken til Røsla er komponert av Hans Christen Hyrve og David Ashok Ramani. Hvis du har historie eller tema som du mener vi bør se på, send oss en e-post til podcast med k, krøllalfa-lomedia.no. Dersom du er fan av Røsla, fortell om oss til en venn eller gi oss en anmeldelse på iTunes. Og husk, lytt til Røsla hver uke der du hører på podcastene.